På side 118 så holder vi på med uavhengighet sist gang. Uavhengighet var definert sånn som var øverst på den siden her, og uavhengighet er altså en definisjon. Det er per definisjon, gitt hvem ligningen er, som betyr at A og B er uavhengig dersom dette er oppfylt. Og vi tok et eksempel på det sist gang, og vi kan skrive det eksempelet inn på side 118. Uavhengighet, hva det var, 4-3, stemmer det? 4-4. 4-4. Uavhengighet, side 118. Og jeg vil starte med å rekapitulere det eksempelet vi så på forrige gang, en gang til, fordi at det er så illustrativt. Det var at vi hadde to begivenheter, A og B, og A, det var god likviditet. Likviditet, og B var langsiktig, at et firma gjorde langsiktige investeringer. Så fant vi da sannsynligheten for P av B, det var lik, hvis du husker rett, så tror jeg det var 0,47. 0,47. Så fant vi også at P av A gitt B. Nei, det var ikke. P av B gitt A er lik 0,56. Og det her skal vi nå forstå, og forstå som motivasjon til definisjonen av uavhengighet. Det her betyr sannsynligheten for at et firma foretar seg langsiktige investeringer er 47%. Det her, det er sannsynligheten for at et firma som vi vet, et firma som vi vet har god likviditet, at de gjør langsiktige investeringer. Så gitt at vi vet at vi har alle, og her bare A. Det her betyr gitt at her nå, det betyr at vi vet at vi har et A-firma, og et A-firma er også et firma med god likviditet. Så det at når vi har gitt at på den måten der, gitt at vi vet A, så betyr det at vi ser på den reduserte, altså den litt mindre urna, der vi kun har kula, og kun har A-kula nedi. Så det kan dere gjerne skrive på side 118 der, hvis dere har plass, og gjerne tegne seg av tegningene her, og jeg tror kanskje vi gjorde det forrige gang, det er at dette er en redusert verden. En mindre verden. Redusert verden. Altså mindre verden. For med det mener jeg at her har vi kun plukket ut A-kulene og lagt alle andre kuler være i den hovedurna. Så det her betyr, det er da at hvis vi vet at vi har firma med god likviditet, så er det litt større sannsynlighet for at de med god likviditet også gjør langsiktige investeringer, fordi at når de har god likviditet så er det større sannsynlighet for å gjøre det sammenlignet med om vi tar med alt sammen. Så det er en sammenheng mellom god likviditet og langsiktige investeringer. Med andre ord, A og B er avhengige. De påvirker hverandre. Det ene har noe med det andre å gjøre. Og da ser vi her
Altså 0,47, det er ikke lik 0,56. A og B er avhengig. Derfor så definerer vi ut fra dette eksempelet, så skjønner vi motivasjonen til en definisjon. Og en definisjon, den trenger ikke å bevises. Den trenger ikke å utledes. Men vi skjønner motivasjonen på hvorfor det er hensiktsmessig å gjøre den definisjonen utifra for eksempel eksempelet her. Men som sagt, det gir ikke helt mening å si når en definisjon gjelder. For en definisjon er en definisjon. Som sagt, den har ikke bevis. Det er bare per definisjon så er det sånn. Men som sagt, på tross av at en definisjon, så er det ofte en motivasjon og en grunn til at vi definerer ting som vi gjør. Og utifra det eksempelet her, så skjønner vi at her er A og B avhengige. Og grunnen til at de er avhengige er at du ser at tallene her er ikke like. Hvis de hadde vært lik, så hadde A og B levd sine egne liv, og det er det som er motivasjonen til definisjonen av A og B er uavhengig dersom P av A gitt B er lik P av A. Så A og B, de er uavhengige dersom de er lik. Det betyr at det her betyr i praksis, hvis vi ser på dette, det er at sannsynligheten for at A skjer, uansett om vi vet hva B er eller ikke, uansett om vi vet E, så er det samme som vi bare tar P av A om vi ikke hadde visst B. Altså, kunnskapen om Bjørnar betyr ingenting. Kunnskapen om Bjørnar betyr ingenting. Det tror jeg vi skal ta og skrive. Kjennskap, om du vil. Kunnskap om B betyr ingenting. Så uansett om vi vet noe om vi har B-en, og hvis de er like, så betyr det at de lever sine helt uavhengige liv. Og det her betyr på sånn halvmatematisk, så betyr det at den her er den ubetinga sannsynligheten, og det her er en betinga sannsynlighet. Betinga, det vil si at gitt at vi vet B, eller gitt at B har inntruffet, hva er da sannsynligheten for A? Så det her er en betinget sannsynligheten, altså betingelsen her er at B har skjedd. Så det der vet at-symbolet, kan du gjerne vil. Vet at-symbolet. Det er altså betingelsessymbolet, om du vil. Så halvmatematisk betyr det at dette er en betinget sannsynlighet er lik ubetinget sannsynlighet. Altså hvis de er lik, A
og vi må ta omvendt da faktisk til sånn A og B uavhengig dersom A og B uavhengig så betyr det at den betinget og ubetinget sannsynligheten lik. Jeg har lyst til at du skal skrive på en kommentar her, en setning som ikke står her, tror jeg. Og litt usikker på hvor dere har plass, hadde man for eksempel helt øverst, eller øverste venstre, eller midt på her et sted, så skriver jeg bare en setning som ikke står i kompendiet, og det er følgende. Definisjon er ofte en test på uavhengighet. Definisjon av uavhengighet det her, er en av flere metoder for å teste om to begivenheter er uavhengige eller ikke. Det er ikke en eneste, men det er i hvert fall en måte å teste om Arne og Bjørnar er uavhengige på. Definisjon av uavhengighet er en mulig måte å teste uavhengighet på. Definisjonen av uavhengighet er en mulig måte å teste uavhengighet på. Kan vi gjerne skrive på side 118 et sted. Da skal jeg slå opp multiplikasjonssetninger for dere, og det trenger dere ikke å gjøre, dere kan bare fortsatt være på 118, men jeg vil slå opp multiplikasjonssetninger for dere, og ha den på projektoren her. Det der som står på projektoren, det er den generelle multiplikasjonssetningen. Og generelle, det betyr, har den noen betingelser, eller gjelder den alltid? Den gjelder alltid. Så lenge vi har en relevant situasjon, så er det ingen begrensninger på den setningen der, den der gjelder alltid. Multiplikasjonssetninger kan vi bruke alltid, når vi har en relevant situasjon. Men dersom det er slik at A gitt B, er bare A. Da kan vi jo bare bytte ut da denne karen. A gitt B. Da kan vi nå bare bytte ut denne A gitt B-karen med bare A. Kjøper dere den? Så dersom Arne og Bjørnar er uavhengig, så får vi et spesialtilfelle av den generelle multiplikasjonssetningen. Så det, da kan vi gå rett på en ny setning, som heter multiplikasjonssetningen den er, men ikke den generelle, men derimot den D-retning. Og det er en djup setning. Det er ikke noen definisjon. For det er bare en spesialtilfelle av en annen djupere setning, nemlig den generelle.
Så en setning avler en setning. Så er det først en setning, så er det for alltid en setning, også om det er et spesialtilfelle. Så la oss se på det her. Dersom A og B er uavhengige, det vil si P av A gitt B er lik P av A, så er P av og sannsynligheten, ser vi det her, vi bare bruker det her, og B, det er lik P av den karen der, men det er jo bare P av A alene, forutsatt det vi har sagt. Spes mult setning. Altså den spesielle multiplikasjonssetning er en spesialtilfelle av det generelle. Stemmer det at vi på den generelle hadde en sånn alltid snakkeboble pekende ned på den generelle der oppe? Hadde vi det? Ja, vi hadde det. En alltid, som betyr at den setningen der gjelder alltid. Kan vi ha en tilsvarende alltid snakkeboble på denne? Gjelder den her alltid? Nei. Hva er forutsetningen? Uavhengighet mellom Arne og Bjørnar. Det er rett. Med andre ord, hvis vi skriver det her på en sånn halvmatematisk måte, så er det faktisk to halvmatematiske måter jeg har lyst til å skrive det her på. Da vil jeg skrive det her, to, hva skal jeg skrive da? Alternative skrivemåter. Jeg vil skrive slash huskeregel, for det er egentlig ikke en skrivemåte da, siden det er sånn halvmatematisk, halvnorsk. Så det er egentlig ikke en skrivemåte, jeg har bare huskeregel. Huskeregel. Og da skriver jeg 1, og jeg skriver 2. Og den første, den er egentlig det som står helt nederst på side 119. Kan vi gå helt nederst der? På side 119. Det første er da at P av og, det er bare sånn produktet mellom ubetinget og ubetinget. Right? For det er ikke noe sånn gittatstrek her. Det er ingen gittatstrek, det er bare individuelle sannsynligheter. Eller ubetinget sannsynligheter. Og sannsynligheten er P av ubet gange ubet. Produkt av ubetinget sannsynligheter. Grunnen til at jeg lager et stort nummer ut av dette her, at dette er produkt,
det er det at når det er og, så er det produkt. Hvis vi slår opp på side 120 sammen, så ser vi at, la oss si at vi heller oss til det spesialtilfellet at vi har uavhengighet, og vi også har disjunkthet. La oss bare se på det spesialtilfellet. Det er ikke alltid vi har, definitivt ikke alltid, men la oss akkurat her og nå se på det, de to tilfellene, for å sammenligne og forstå hva og betyr matematisk, og hva eller betyr matematisk. Gitt da at vi har uavhengighet, som vi sier, da er og sannsynligheten bare et produkt av sannsynligheten. Derfor så kaller vi selvfølgelig også setninger for multiplikasjonssetninger. Skriv gjerne en pil dit ned hvis dere vil. Vi vil nå skrive opp dersom A og B er disjunkt. Disjunkt. Så er P av eller lik sum av sannsynligheten. Det betyr at eller er det samme som pluss, mens og er det samme som gange. Så dette her, gitt at A og B er disjunkt, det er bare et spesialtilfelle av addisjonssetninger. Og da regner jeg kalt med at dere forstår motivasjon til hvorfor vi har kalt det addisjonssetninga, den her. Addisjon fordi at vi plusser sammen sannsynligheter. Vi plusser sammen sannsynligheter. Så og sannsynligheter, og i vanlige verden, i matematikkverden så betyr det gange. Og en eller i vanlig verden, så betyr det matematisk pluss. Skal vi ta og skrive ned akkurat det der, på en veldig forenklet form? Vi har god plass på side 120, har vi ikke det? La oss skrive følgende og oppsummere det vi nå sa. Skal vi se om vi kanskje greier å skvise den her. Hvordan vil dere formulere det vi nå har sagt? Kanskje vi skal starte med å si under visse forutsetninger. For det gjelder jo ikke alltid. Det betyr at det er alltid sånn som det der. Men jo, vi kan si det alltid for så vidt. Fordi at om vi hadde hatt, ikke hadde hatt uavhengighet, så har det fortsatt vært multiplikasjon, bare at den der har blitt annerledes. Men multiplikasjonen har vært der. For det ser vi jo... Ja, nå har jeg ikke skrevet det ned på tavla, ser jeg. Men det er ikke så farlig. Det, selv om vi ikke hadde hatt uavhengighet der nå, det har fortsatt vært bare en betinget sannsynligheten A gitt B ganger P av B, så det har fortsatt vært multiplikasjon. Og på den andre der, eller sannsynligheten, det har fortsatt vært pluss, men hvis vi ikke hatt disjunkthet, så har vi hatt et sånt overlappingsledd, så da måtte vi ha trukket fra overlappingsleddet, hvis vi hadde hatt overlapping. Men det har fortsatt vært pluss. Så i så måte er det berettiget å si at og betyr operasjonsmessig gange, og eller betyr operasjonsmessig pluss.
Skriv det der på side 120. Det har vi god plass til, tror jeg. Og i vanlig verden betyr i matematisk verden operasjon gange. Eller i norsk verden betyr operasjon pluss. Så kommer et viktig kontrollspørsmål fra forrige gang. Vi har nå lært om ganske mange operasjoner, ikke bare i statistikken, men også i matematikk. Og de velkjente operasjonene som vi kjenner, er selvfølgelig gange, minus, delt på, pluss, og så videre. De som vi lærte i operasjonene vi lærte om i elementær algebra. Elementær bokstavregning, plussing og minus, og så videre. Pluss og minus, og de operasjonene vi nå har nevnt, de har den egenskapen at de er kommutativ. Kommutativ. Og så kommer spørsmålet mitt. Kan dere gi meg ett eksempel på en operasjon vi har lært oss som ikke er kommutativ? Når du har en sannsynlighet som betinget, ok, det her er betinget sannsynlighet. Eller hvis jeg skriver det opp, har det nesten ikke tavleplass igjen da, men la meg prøve. Det her er en betinget sannsynlighet, A gitt B. Så da kommer A først og B etterpå. Og da sier du at... Nei, for A gitt B, det her betyr at gitt at vi vet at bedrifter har... gjør langsiktige investeringer, hva er da sannsynligheten for at de også har god likviditet? Det er jo selvfølgelig ikke det samme som det omvendte, nemlig gitt at de har god likviditet, så behøver ikke det å bety at ja, da gjør de langsiktige investeringer. Altså det er ikke det samme som den her. Så generelt så er det her ikke lik P av B gitt A. Så hvis vi er litt generøse med oss selv, og kaller gitt at, eller vet at, symbolet for en operasjon, jeg tror det er litt generøst da, så er ikke de kommutativ. Rekkefølgen betyr noe. Men ok, la oss se på en ting til da, og nå har jeg vel nesten ikke tavleplass igjen overhovedet, men la meg se her. P av A... Og B, er den kommutativ? Spiller noen rolle om det er A og B, eller B og A? Nei, så den er kommutativ. B og A, det er samme ting igjen. Hvis vi har et eller her da, A eller B, er det det samme som B eller A? Er eller operasjon i mengde sammenheng? For at smiley face og sad face kan bare ha mening å operere på mengder. Har eller operasjon, er den kommutativ? Om det har stått A eller B, er det det samme som B eller A? Ja, det er det samme. Så vi har ett eksempel på en ikke-kommunativ operasjon, hvis vi kaller gitt at streken operasjon, da. Vi kan i hvert fall ha det som huskeregel. Ok,
La oss ta et eksempel på økonomisk vekst. Og det jeg foreslår, for jeg bruker 5 minutter på å viske ut tavla, så det jeg faktisk foreslår er det at jeg skal gi litt informasjon nå, og det er følgende. Det er det at jeg la ut en liten ting på Facebook-gruppa i vår i går, nemlig at vi forelesere skal prøve å bli flinkere til å tagge forelesningene våre. Så hvis vi går inn for eksempel på matteforelesningene, som vi satt her for et par dager siden og tagget, så det jeg har gjort, det er da at da bare går jeg helt nederst da. Der ser vi forelesningene mine i matte fra i fjor, som de fleste av dere hadde. Der skriver vi spesifikt hva det dreier seg om. Det er da at for eksempel da, forelesning 104, den dreier seg om Cobb-Douglas-funksjoner og kvadratrot. Så hvis dere bruker det i mikro eller makro, mikro, så kan dere gå dit og se litt om Cobb-Douglas-funksjoner, for det har også noe med eksponenter å gjøre, og kvadratrøtter og sånne ting. Hvis dere lurer på i makroøkonomi og generalbudsjettligninger, så gikk vi gjennom det 29. august i fjor, og vi gikk gjennom det på 2 forelesninger, og det var i forbindelse med førstegradsligninger. For generalbudsjettligninger er førstegradsligning. Så da kan dere gå dit. Her gikk vi gjennom ABC-formelen, og det var noen som husker hva ABC-formelen var i matte fra i fjor. Er dere som husker det? Ja. Det var i andregradsligninger, det er helt riktig. Og ikke nok med det, ABC-formelen var det som gir nullpunktene til andregradsligning, akkurat sånn som du sier. Det er rett. Og ikke minst, her er enpunktsformelen og topunktsformelen. Kanskje det var noe som er aktuelt i forbindelse med mikro? Stemmer det? Det gikk vi gjennom 17. i 9. i fjor. Og hvis dere går dit, så kan dere bare se den forelesningen om igjen. Og det er mye enklere å finne igjen forelesningen når vi tagger det på den måten der. Er dere enige? Det er det ene. Det andre greia vi har gjort da, og her er også lineærprogrammering. Jeg tror ikke dere har kommet så langt at dere har hatt faget distribusjonsplanlegging. Er det noen som har det? Nei. For jeg tror ikke dere har kommet så langt, men det får dere senere. Neste år eller året etterpå. Da skal dere lære om noe som heter lineærprogrammering, og det gjorde vi i fjor. Alle sammen, og det har jeg 2 forelesninger på. Og det ligger der. Bare gå rett inn og se. Så på en måte stjerneeksempelet E og Q-formelen. Hvis vi trykker på det, da kommer videoen opp. Og i tillegg til det, så har jeg helt der nederst, det er ikke sikkert dere ser dette for det er så lite da, men jeg bare sier hva det er. Nederst der så har jeg linket til at det er også andre fag som bruker E- og Q-formel eksplisitt. Det er blant annet log 502, som er styringssystemet et eller annet i logistikk, som jeg ikke husker helt titelen på, men det var log 502. Og det var også SM200, innføring i supply chain management. Der har jeg laget noen linker da, slik at hvis vi går hit og trykker på den, så får vi en tilsvarende EOQ-forelesninger i det andre faget, som en Aril Hoff har i log 502. Så der, i dette kurset, og i akkurat denne forelesningen, så går Aril Hoff i log 502 gjennom samme teorien, samme formel, men i sin sammenheng. Og da har vi gått gjennom hele teorien for det her i matta, nemlig at for å minimere lagerkostnader og ordrekostnader, så må vi derivere kostnadsfunksjonen og sette den lik null, og løse med hensyn på. Da får vi den optimale Q-en, altså den ordrestørrelsen vi må bestille hver gang for å minimere kostnaden. Da har vi en sånn liten bunnpunkt, så vi. Akkurat i bunnpunktet, nede i gropa, hva kan vi si om stigningstallet der? Det er null. Det er flatt akkurat i bunnen. Og det her går Aril Hoff gjennom i log 502. Og helt nederst her, så ser du at da kryssrefererer jeg tilbake igjen til meg. Lurt.
Så det her litt sånn manuell jobb da. Det noe i og forlesen som man gjør manuell for å gå og sjekke og sånn. Men hvis dere har tips da om at jo, Lagrange-multiplikatorer for eksempel, det trenger vi i mikro. Stemmer det? Ja. Da kan dere bare gå i matta og se Lagrange-forelesningen fra i fjor. Men vi rakk ikke gjøre så mye i fjor. Derfor har jeg fått forespørsel på om vi kan neste fredag ha en ekstra dobbeltforelesning i matte med Lagrange som tema. Og det har jeg sagt ja til. Så neste fredag fra 12 til 2, så jeg skal legge det her ut på Facebook da, og på Fronter, så dere vet det. Så blir det ekstra forelesning, og dem av dere som ikke kan komme, vi tar det opp på video. Fordi at det er veldig aktuelt for mikrofolka, ikke det? Lagrange. Og når jeg har lagt den, laget den videoen, så legger den selvfølgelig på matteforelesningen min, og så skal jeg linke til søk 200 mikro. Lurt? Synes dere tar bra? Gi meg likes på Facebook. Da.